hvor det står at styret har vedtatt å tilsette deg. Har vedtatt å tilsette deg. Jeg hadde ikke bedt om det, men jeg hadde bedt om et tilbud. Jeg ønsket meg et tilbud vi kunne snakke om. Er dette riktig for meg, og er dette riktig for dere? Nei, universitetet hadde vedtatt, da blir det sannsynligvis sånn. Jeg tok imot tilbudet, det skjønner jo alle sammen siden jeg arbeidet der. Men kulturen, holdningen, hva er det det forteller? Jo, man tar det for gitt at det er der man vil være. Man setter seg fast der så godt man overhodet kan og håper på at det en dag løsnes og blir en fast stilling. Vi er ikke der i dag at vi kan tenke sånn som institusjonsleder. Vi står midt oppe i kampen om de beste hodene, de flinkeste menneskene, de som kan bidra til å utvikle fag, forskning, undervisning og institusjonen til beste for samfunnet. Da må vi ha en helt annen politikk enn å vedta at du er tilsatt ved. Mye av det vi snakker om er knyttet til midlertidighet og ikke minst da i relasjon til eksternfinansiert forskning. Større deler av vår forskning, kommer til å være knyttet til ekstern finansiering, selv om i motsetning til i Sverige, så har altså våre fast ansatte professorer, hva det måtte være, de har lønn som de slipper å skaffe selv, men forskningspenger utover det, og da gjerne det som har gitt opphavet til midlertidig ansatte, følger med det. Jeg mener at det er uansvarlig og uprofesjonelt å ikke tilsette folk fast, selv om vi har midlertidig finansiering ekstern. Derfor så har vårt styre vedtatt at forskere som skal tilsettes på eksternfinansierte prosjekter med varighet ut over 2 år, skal tilsettes fast som hovedregel. Det gjør vi. Så nedbemanner vi, skulle jeg si, midlertidigheten ved å overføre til faste stillinger, og vi har forsøkt å tilsette fast en del av de eksternfinansierte midlertidige forskerne, så for eksempel på medisinsk fakultet som har jobbet mest med dette, så har vi redusert fra 66 til 48 i løpet av de siste 3 kvart år eller noe sånt nå, midlertidige stillinger. Nå er det klart at når man sitter i en fast, nei, en midlertidig stilling, så er det ikke så enkelt å bare overføre de til faste, fordi altså hovedregelen i staten er jo at det skal lyses ut, og det er kvalifikasjonsprinsippet som gjelder, så da har vi noen juridiske utfordringer der. Men vi arbeider med å bygge ned midlertidigheten, og vi har som hovedregel at det ikke skal være midlertidig stilling, selv om vi har eksternfinansiert forskning. Det tror jeg er viktig, for vi må altså ha en rekrutteringssituasjon hvor vi står oss i konkurransen mot de andre. Da må vi ha konkurransedyktige tilbud også. Takk skal du ha. Da lurer jeg på, nå snakket jo du nesten bare om midlertidighet, og vi er jo på et mye bredere tema. Bare presisere det for alle. Dere skal få snakke om akkurat det dere vil under temaet kampen om talentene. Så da går vi til Bjørn Sandberg fra Telenor. Vær så god. Takk skal du ha. Takk for invitasjonen. Telenor er kanskje et litt spesielt dyr i denne sammenhengen. Vi har forskningen Telenor, har hatt i 50 år i år, men vi er en avdeling i et stort konsern. Vi har 45 forskere, og det er 33 000 ansatte. Og det gjør at forskerne blir behandlet på akkurat samme måte som alle andre ansatte. De blir ansatt fast, og når det da er nedbemanninger, så blir de sagt opp på lik linje med alle andre i konsernet. Så vi er underlagt av markedskreftene og de omstillingene som er i et kommersielt konsern. For Telenor så har det ikke vært veldig vanskelig å få tak i talenter. Vi har et tilbud om å jobbe i Norge. Vi rekrutterer internasjonalt. Vi har et tilbud om å jobbe i et konsern hvor du kan jobbe som forsker, men du kan også velge å jobbe som konsulent ute i virksomheten. Og hvor forskningen din ikke bare publiseres, men skal ha effekt på selskapet. Så der skal i hvert fall i teorien være kort vei fra resultater til at du ser at dette blir implementert. Det du må gi opp er full styringsrett på hva du forsker på i en slikt system. Men vi har greid å rekruttere, og da tror jeg det er fordi vi treffer en nisje. Vi treffer kandidater som ønsker seg den kombinasjonen. Og vi har 10 nasjonaliteter, som mange av våre forskere kommer fra utenfra Norge. Og jeg tror det er en av de mulige løsningene her, å se bredt på dette. Mm, takk for det. Så tenkte jeg Alexandra Bekkjørv i SINTEF. Takk. Ja, SINTEF er jo en privat stiftelse.
Vi har 1500 forskere cirka, 75 nasjonaliteter, og 93% av inntektene våre hvert år er konkurranseutsatt. Vi rekrutterer mange forskere, vi sender mange mastergradskandidater til universitetene for å få sin PhD. Vi mister mange flinke forskere til å bli professorer på universitetene, og vi mister flinke forskere til næringslivet, og den dynamikken er liksom en del av vår eksistensberettigelse. Vi opplever heller ikke at det er veldig vanskelig å rekruttere dyktige forskere. Det er selvfølgelig på enkelte områder det kan være vanskelig, men stort sett så går det bra. Vi tilbyr fast stilling, vi tilbyr teamarbeid, vi mener at vi tilbyr spennende prosjekter. Vi har et samfunnsoppdrag som er viktig. Og så er vi også en del av omstillingen. Og der det ikke er et marked, der er det ingen jobb i Sintef, og da nedbemanner vi. Og så jobber vi forhåpentligvis kontinuerlig med å gjøre folk employable, som det heter på fint norsk. Men jeg så i invitasjonen at det var etterlyst liksom en nasjonal strategi for forskerutdanning og kapasitet. Og da vil jeg gjerne si at det gjør det nok, særlig for offentlig sektor og universitetene. Men for privat sektor så mener jeg at langtidsplanen for forskning, som har en stor andel brukerstyrt forskning, er en slags nasjonal strategi. For å få drive SFI-er, IPN-er, KPN-er og så videre, så har man skapt et ganske velfungerende marked, fordi bedriftene som Telenor, Kongsberg og andre må gjøre en egen innsats, og til det trenger de forskere. Vi ble rykket akkurat forbi av Kongsberg Digital, og det, de ansetter jo 15 forskere, de PhD-kandidater. Og det er attraktive karriereveier. Og det viktigste offentlige, hvis du tenker på langtidsplanen for forskning, så har jo det offentlige faktisk nådd sitt mål og lover å overoppfylle målet sitt med 1,25% av BNP til forskning. Det er privat sektor som ligger etter. Og for å få det til, så mener jeg at disse brukerstyrtprogrammene er ganske gode tiltak, og det er liksom et sug som jeg antar egentlig burde være attraktivt for mange av disse postdokkene også. Takk for det så langt. Svein Stølen, relativt nyvalgt rektor på Universitetet i Oslo. Vær så god. Starter med at jeg faktisk er valgt som rektor, og da var jo en av de store temaene som vi ønsket å gå til valg på, det var jo en helhetlig personalpolitikk. Og det har jo bakgrunnen at vi kanskje ikke har den stolteste historien på personalpolitikk. Dette handler om mennesker, og det handler om unge mennesker. Og så er det klart at det vi nå går inn i, det er å prøve å få en helhetlig, hva skal vi si, angrepsvinkel på dette her. Så vi kommer til å være opptatt av mange elementer, og vi mener alt henger sammen med alt her, som en eller annen politiker sa. Så vi jobber med rekruttering, åpenhet og transparens. Vi skal jobbe med karriereveier, hvor vi skal dekke eget behov, men ikke minst se ut av universitetet. Vi er opptatt av en dynamisk stillingsstruktur, som også akademia er opptatt av. Så tror jeg for vår egen del at vi må gå mer på pick a few and let them know. Vi må finne de talentene vi ønsker å dytte videre mot akademiske karrierer. Så kobler dette mot budsjettering. Ikke sant? Det kan ikke være sånn at en professor hver gang han skal be om et nytt prosjekt, ber om en ny person. Og hvordan får vi dette satt i et system? Så vil jeg si at dette skal vi koble med en 3-4 ting, og det ene er at vi er i et globalt marked, vi må ikke glemme det. Vi ønsker å være et europeisk ledende forskningsuniversitet. Så synes jeg ikke det har vært sagt mye i den korte tiden jeg har vært her om kjønn og mangfold, som også er et element som må inn i den helhetlige tankegangen. Og så handler det om heterogenitet, fordi det er store forskjeller på små språkfag på den ene siden, for eksempel, og store brede forskningsområder på den andre siden. Så vi skal ha et høyt ambisjonsnivå, så handler dette til syvende og sist hvordan å få til personalledelse i hele organisasjonen på en god måte gjennom syre organisasjonen. Takk for det. Ingvild Firman Fjellså, ikke bare er du den yngste her i panelet, jeg har også feilinformert deg. Nå hører du alle de andre, de har 2 minutter startinnlegg. Og så sa jeg til deg at da vi snakket sammen på telefonen, slapp av, jeg bare stiller noen spørsmål, og så skal vi ikke ha startinnlegg i det hele tatt. Så hvordan gjøre de unge litt ukomfortable, det er på en måte det du har lært nå. Men det jeg sa til deg var bare fortell dem det er viktig å si. Vær så god. Og Dian, kan dere lese om hva er? Kom igjen. Takk for at jeg får lov å være her i dag. Jeg synes jo det er veldig flott at dere faktisk inviterer med noen som er i den situasjonen som blir diskutert. Så det setter jeg veldig pris på. Den tilbakemeldingen jeg får av mine medstipendiater og kollegaer, det er jo at arbeidsforholdene det er veldig viktig.
For det viktig å være trygg og god i sin arbeidshverdag, hvis ikke blir det et ekstra uroelement som tar vekk konsentrasjonen for det man virkelig skal drive med, og det er forskning og undervisning. Så det er viktig. Og dette er jo ting som nevnt her i dag også, men vi synes det er viktig med en forutsigbarhet knyttet til videre karrierer. Om det er i akademia eller ikke, det er jo tydelig, som jeg har skjønt nå etter å ha begynt, på en doktorgradsstilling er at det er en ganske liten sjanse for at jeg får lov å fortsette i akademia. Så det å være klar over de andre mulighetene, det er ganske viktig, og jeg er ikke den eneste. Det er mange som stiller spørsmålstegn ved det. Og en tredje ting som jeg vil trekke fram, det er en tydelig politikk som er felles for midlertidig vitenskapelig ansatte, som ikke er avhengig av om du har en god leder på nærmeste nivå, men som er lik, uavhengig av hvilket fakultet du er ansatt på, men som er knyttet til den institusjonen du er ansatt på. For min del er jo det NTNU, så det er noe vi synes er viktig. Fint. Ja, det var akkurat det jeg ønsket meg at du skulle si sånne ting. Før vi går videre skal vi spørre teknikeren. Jeg lurer på om det var, skal vi kutte ut den bøylen og få han over på en vanlig mikrofon? Han kan få dele med meg. Vi sliter litt med lyden, tror du det hjelper? Da bare tar du av deg den der bøylen, og så håper vi at... Skal vi ikke be deg strippe mer som nyvalgt rektor? Skal vi se. Du blir... Og så går du og deler mikrofonen med en av de andre. Og så tror jeg, altså vi skal ikke ha en debatt bare om midlertidighet her, men jeg lurer på om veldig mange vil at jeg skal stille først spørsmål til rektorene om det med midlertidighet. Jeg tror vi skal bare begynne der. For spesielt, da må vi nesten begynne med Dag Rune Olsen, ikke sant? Det er noe med at du gikk til gjenvalg på at nå skal det skje noe, ikke sant? Og da lurer jo på folk hvorfor, han er jo litt heldigere da, for han har jo ikke begynt før nå. Da lurer de jo på hvorfor i all verden må du gå ha det som parole i gjenvalget? Hvorfor kunne du ikke gjøre det nå med det først? Det er et veldig godt spørsmål. Jeg håper at jeg har et noenlunde anstendig svar på det veldig gode spørsmålet. Noe av grunnen til at det har tatt tid er jo at for det første vi har en betydelig grad av midlertidige ansatte. Som sagt, det å overføre de direkte til faste stillinger dersom vi mente at det er det grunnlag for, det har vi nesten ikke juridisk hjemmelsgrunnlag for. Fordi i staten skal det lyses ut, og så er det ikke sikkert at vedkommende da ville få den stillingen. Så vi har jobbet mye med hvordan vi kan overføre fra midlertidighet til fast ansettelse blant de som vi har. Men vi har altså, som jeg sa, vi har et fall på midlertidighet på hele universitetet, ikke så mye, men særlig på der hvor vi har jobbet systematisk for å få ned midlertidigheten blant forskere, betalt gjennom eksternfinansierte prosjekter, så har vi altså falt dramatisk på særlig medisinsk fakultet, som har jobbet mest med det de siste tre kvart årene. Og samtidig så har vi da økt på fast ansatt. Det er det ene. Så det er de som vi har blant oss, og så har vi sagt, ny regel hos oss, har vi finansiering ut over to år til forskere, så skal de tilbys fast stilling, og så skal vi da ha et ansvarlig arbeidsgiveransvar overfor de. Det betyr at når de pengene går ut, så må altså instituttleder arbeide hardt for å finne ny finansiering og så videre. Så er det et annet aspekt oppi dette, som jeg ikke tror vi kan bruke mye tid på nå her, men det er klart at vi har også brukt noe tid på, eller noen ressurser på å overføre folk fra postdoktor, eller refokusere fra postdoktor til forsker. For veldig mange har nok bedt om postdoktorstillinger når de har søkt eksterne prosjekter. Og de er ikke reelle postdoktor i den forstand at man har ikke tenkt seg et karrierebeløp, en karriereprogram for disse. Man har tenkt arbeidskraft. Så vi har altså forsøkt å gjøre postdoktoren en reell stilling. Svein Støren, da du var i rektorkamp i Oslo, så sa jo du at det er ikke realistisk å komme, dette skal være hovedjobben deres, men det er ikke realistisk som motkandidaten din lovte å fjerne alt sammen. Og det er vel på en måte fordi du allerede da visste at dette her er veldig, veldig vanskelig, eller? Jeg tenker det er vanskelig, og så tror jeg ikke vi skal være urealistiske, for vi vet at midlertidighet eksisterer i alle sektorer i Norge. Så vi kan jo ikke forvente å være så veldig mye bedre enn resten av offentlig sektor, resten. Men vi skal være mye bedre enn det vi er i dag.
Og det vi gjør for å komme et stykke på vei, det at dere, det jeg har forklart foreløpig, det å få gode tall for alle fakulteter, alle enheter, for ulike stillingskategorier og så videre, sånn at jeg har et tallgrundlag som jeg kan bruke når jeg skal jobbe videre. Så jobber vi for å, hva skal vi kalle det, lage et felles, og ikke sitere meg nødvendigvis på ordet, men vi får finne ut hva det betyr, verdigrundlag senere, sammen med tjenestemannsorganisasjonene. Vi har gått inn i IDF-møtet og sagt at vi skal sammen prøve å lage en helhetlig tanke bak hvordan vi skal jobbe for å angripe denne problemstillingen, som jeg overbevist om at henger sammen med alt det jeg nevnte i stad, ikke minst dette med å ha en dynamisk stillingsstruktur hvor du kan bruke ulike typer stillinger på en god måte, og hvor du ikke får automatisk opprykk mellom forskjellige stillingskategorier osv. Den diskusjonen skal vi inn i, og det tror jeg helt nødvendig for at vi skal lykkes. Og så hørte du akkurat før du, da du kom, så hørte du da innlegg som, du kan ikke gå inn i personalbehandling, men det altså en god del som har vært i systemet i midlertidighet veldig, veldig lenge, og som opplever at det deres egne ledere som nå på en måte bremser dem, fordi de får mer og mer tydelig beskjed om at det ikke noe fremtid for dem egentlig. Det jo en god del mennesker som da, som jeg spurte rett før, som faller mellom to stoler. Du enig i det? Og vi har dialogmøter med ulike fakulteter og så videre, hvor vi prøver å ta opp problemstillinger som går på hva som finnes av det som har vært for lenge i systemet, for å si det sånn. Jeg tror at det som vi må jobbe med videre fremover, det en karrierepolitikk som sørger for at det ikke kommer så mange i den situasjonen. For eksempel at veldig mange av det vi har som doktorstudenter i dag, de skal faktisk ikke videre mot en postdok, for postdok dedikert mot en vitenskapelig karriere. Så mange av de må faktisk hjelpes ut. Vi gjør de en bjørnetjeneste av og til hvis vi holder de for lenge i systemet fordi vi trenger en arbeidskraft. Og det helt feil taktikk. Da tenker vi mer på oss enn på kandidaten. Det er alle enige om nå, og det skal bli så fint fremover. Men spørsmålet var med de som på en måte da har blitt gjort denne bjørnetjenesten mot de 20 år. Hva med dem? Har du et arbeidsgiveransvar for dem? Vi har et ansvar for å behandle alle mennesker på en god måte, og så kan jeg ikke gå inn i hvordan vi skal gjøre hvert enkelt tilfelle. Nå har jeg vært her i 100 dager, og men jeg skjønner hva du sier. Dette en utfordring. Det handler om mennesker. Ja. Ingvild Firman Fjellså, det med midlertidighet, det noe dere snakker om som på en måte demotiverende? Absolutt. Det en stor... Det var et ledende spørsmål, det der, egentlig. Ja. Takk. Sett pris på det. Jo, det jo veldig mangel på forutsigbarhet, og denne midlertidigheten hjelper jo ikke akkurat på det. Så det å gå videre inn i akademia, det jo en vei som kanskje fylt av 10-20 år med midlertidige stillinger. Så kanskje man skal vri litt på spørsmålet og heller stille det. Hvorfor i det hele tatt skal man velge en karriere innenfor akademia når det kanskje så mange andre veier som mye tryggere? Så det. Men samtidig så på en måte det jo en god del som velger det likevel da. Ja, det rart med det. Men det jo veldig gøy da, når det står på. Men om det gøy i 3 år eller 20 år, det kan jeg ikke svare på nå, for jeg på min 200. dag omtrent. Ja. Så, ja. Ja, nettopp. Siste spørsmål jeg hadde tenkt før vi beretter ut litt, Alexandra Bekkjørv. Altså, vi hadde et spørsmål, tror jeg, før du kom fra prorektor i Tromsø, om hva man gjør med, hvis man bygger opp disse ganske store miljøer, og så blir det ikke nok etterspørsel, altså det blir ikke nok etterspørsel etter dem, hvordan få til fleksibilitet og endring. Og da sier du bare enkelt at da nedbemanner vi. Nei, det jo ikke sånn. Altså, vi jobber jo... Og jeg tenker at vi bør jobbe mer og bedre med å tegne en litt lang horisont for det vi gjør, og snakke med hver enkelt ofte om hvordan ser du din fremtid, hvordan kan vi sammen sørge for at du kan vinne ditt neste prosjekt, eller kan finne din neste jobb et annet sted. Og jeg tenker at noe har med faglig oppdatering å gjøre, og der tror jeg det har vært noen miljøer hvor det har vært syndet litt, og så det noen teknologier som blir utdatert. Dette holder jo du masse foredrag om, Bjørn Tolle. Og det jo problematisk for oss når du jobber i et spor hvor du plutselig kommer til at du disrupted, da, for å si det på nynorsk. Og det kjempeproblematisk. Jeg har lyst til å si, jeg jobbet jo som personaldirektør i Hydro i mange år. Og der så vi jo også personer som hadde vært i en jobb lenge som plutselig ble borte på grunn av ERP-systemer eller hva som var. Og da var det nok veldig tøft å få beskjed om at man må finne seg noe annet å gjøre.
Men de aller fleste har jo kommet bra ut av det. Det har vært enorme nedbemanninger I norsk næringsliv, og det veldig lite arbeidsledighet, fordi folk klarer å snu seg når de får kniven på strupen. Det vanskeligere hvis man bare liksom, ja, hvis ikke man får et push. Så jeg tror nok at man kan bygge opp for store forestillinger om at det veldig, veldig, veldig krevende å omstille. Men jeg kanskje fordomsfull hvis jeg tror at I Hydro så var man mye mer bevisste på det, hadde noen oppfølgingsprogrammer for å få til omstillingen, mer enn man kanskje I universitets- og høyskolesektoren. Jeg skal være forsiktig med å uttale meg om universitetene, men ja. Når vi I SINTEF har møte med de tillitsvalgte, så har vi et godt samarbeid rundt nedbemanninger, og der vi får dårlig stemning, det der vi gjennom ledelseslinjen ikke har gjort en god nok jobb for å sørge for at de som jobber I avdelingene skjønner hvor landet ligger. Det der vi tar voldsom selvkritikk I de miljøene hvor man over lang tid egentlig ikke har fått det til, men de ansatte har ikke skjønt det. Det et stort problem som vi prøver å bruke mye tid på å unngå. For det en ledelsesjobb, ja, ja, ikke sant? Ja, kjempeviktig ledelsesjobb. Ja. Dag Grønn Olsen. Jeg tror det helt riktig når begge dere sier at I vår sektor, altså universitets- og høyskolene, så har vi ikke tatt personalledelse, ledelse, og personalansvar på tilstrekkelig alvor I det hele tatt. Svein sier at vi skal kanskje ikke bli veldig mye bedre enn resten av offentlig sektor, men vi må legge til grunn at selv etter fratrekk av det vi kan kalle legitim midlertidighet, som åremålstillinger, doktorgradsstipendiater, postdokker, så vi solid over. Og det mangel på ledelse. Så vi må tørre å bli personalledere. Og så må vi huske på at når vi har betydelig grad av typisk da høy midlertidighet knyttet til eksternfinansierte forskningsprosjekter. Hva vi gjør da? Jo, vi altså fratrer rollen som sjefer og overlater til den enkelte stakkars forsker og forsøker å skaffe seg sine neste ressurser. Sånn kan det ikke fortsette. Det må være slik at instituttleder, ledelsen ansvarliggjøres for å arbeide med, om det enten da nedbemanning eller fortsinnsvis nye prosjekter, ny finansiering, slik at vi får en kontinuitet og en sikkerhet. Ved I større grad å ha fast tilsetting på også tidsbegrensede midler, så overfører vi det ansvaret til arbeidsgiverlinja på en mye tydeligere måte. Vi må tørre å bli arbeidsledere, personalledere og drive ledelse I vår sektor. Hvordan synes du det har gått å få til den endringen på ditt eget universitet mens du selv har vært toppsjef? Alt for trekt. Det var vel, det lå vel litt I kortene, det slik du spurte, var det ikke? Ja, det har du helt rett I, og jeg fulgte opp, synes jeg. Og spørsmålet var jo da, ikke sant, når du erkjenner det, hvor var det butta, som det heter? Nei, altså, jeg tror at dette handler om at vi ikke nok gode nok som ledere på å drive kulturendring. Det klart at vi kan foreta vedtak sånn, på toppledelsesnivå I vår sektor, men vi må jo få det store grosse av forskermiljø, professorer, som jo tross alt driver med utvikling av søknader, til å være med på vår tankegang. Så vi må ut I organisasjonen og greie å forankre det der. Det en kulturjobb, og vi har ikke vært gode nok på det. Ja, vi jo da enige om situasjonsbeskrivelsen, bare så ikke noe tvil om det. Hvis vi ser historisk på det, så var vi altså I en situasjon hvor universitetene stort sett var basisfinansiert. I dag så det ekstremt mye konkurranse, mye ekstern finansiering. Den overgangen har vi jo ikke fikset som institusjoner. Så det jo riktig at vi ikke like gode som det private næringslivet på personaloppfølging. Og det som skal til jo at man får dette ned og inn I organisasjonen. Ikke bare til instituttledernivå, men ned til de ulike seksjonene på de ulike instituttene. Jeg tidligere selv et senter for materialvitenskap og nanoteknologi. 15 professorer, en ekstern omsetning hvert år på 85 millioner. Det ganske mange midlertidige, for å si det sånn. Og det å få det inn I et system hvor mange av disse I stedet faste, det vi må ha som mål. Og så jeg litt heldigere enn Dag Rune. Jeg kommer her om 3 år og blir satt til veggs hvis jeg ikke har gjort noe, så får vi se hva jeg får til. Jeg kommer og hører på. I en eller annen maktposisjon, disse maktfolkene. Hvis ikke noen flere ville ha noe på akkurat det, så har jeg lyst til å ta opp et tema. Jeg åpner snart for salen bare det, men noe som har kommet igjen mange ganger tidligere gjennom denne dagen, det har vært at universitets- og høyskolesektoren må åpne seg for resten av samfunnet, og det må bli mye mer samarbeid, erkjennelse av at ting går på kryss og tvers. Det kom forslag om at kanskje noe av doktorgradsutdanningen skal skje utenfor, mer av doktorgradsutdanningen skal skje utenfor universitetshøyskoler. Veiledningsprogrammet
programmer hvor man gjøres klar på om veldig tidlig om at man egentlig skal ut i næringslivet eller i det offentlige. Jeg går ut ifra at alle på en måte enige om at det riktig tenkning. Alle enige i det? Også rektorene enige i at de kanskje kunne vært avlastet litt på hele utdannelsesløpet? At man kunne latt Telenor og andre gjøre jobben, Kongsberg og... Det interessant å høre, Svein Stølen. Ja. Jeg tenker jo at det vi snakker om, det jo samspillet, samarbeidet mellom universitetene og eksterne institusjoner og eksterne bedrifter og så videre. Det ønsker vi oss. Men det å outsource det og få utdanningsinstitusjoner som egentlig private bedrifter, jeg ikke sikker på at jeg uten videre kjøper. For å være helt ærlig, en del av utfordringene vi nok har sett fra min erfaring på mitt universitet, det at en noen av disse, hva det heter for noen innovasjonspiodene i næringslivet, faktisk sliter litt fordi det små miljøer og så videre. Så jeg tror det ekstremt viktig at universitetet har en rolle som sørger for at det en robusthet og en oppfølging som på rimelig nivå. Men vekselvirkningen, både med statlige etater og med næringsliv og så videre, soleklart ønskelig, og vi går jo den retningen. Veldig mye av utdanningen allerede i dag, i sammenheng, i samspill med Oslo Universitetssykehus, med instituttsektor og med næringsliv. Bjørn Tolle Sandberg, nærings-PhD. Dere har det, ikke sant? Ja, ja vi har det. Vi har, så lenge jeg har vært forskningssjef, så har vi hatt rundt 10% av våre interne forskere som da ikke hadde doktorgrad på doktorgradsprogram. Og de fleste av de ferdige nå neste år. Så vi har brukt det internt. Det har vært vellykket, og har det typisk hatt støtte i staben internt, da, blant andre forskere, og de har støtte, eller veileder selvfølgelig, på en institusjon. Det vi også gjør, da, fordi jeg helt enig i at samvirket mellom universitetene og næringslivet helt avgjørende, i hvert fall for oss. Vi så få, og kan ikke selv forske frem alt vi trenger å vite noe om, så vi nødt til å agere som oversettere for mye av det som foregår utenfor. Og da må du ha en tett relasjon til universitetene. Og det har blitt mindre og mindre ved at vi har finansiert universitetene, og mer ved at vi jobber sammen på prosjektet. Det fordi våre midler også begrenses, ikke sant? Så har vi også da vært flinke til, eller greid, å få til at våre interne forskere fungerer som veiledere for masterstudenter på universitetene. Vi har rundt 20 masterstudenter som vi veileder blant våre 45 forskere i dag, som et ledd i dette. Så jeg har ikke tro på at næringslivet skal bli utdanningsinstitusjonen, men jeg tror på at næringslivet som en del av sin jobb med å øke kompetansen på egne ansatte, har en jobb å gjøre og kan gjøre den sammen med universitetsmiljøene. Ja. Og Alexandra Bekkjør, du sitter vel da på en måte litt i et sånt punkt mellom med institutt, næringsliv, universitet, ja. Så dette må jo være midt i blinken. Ja, altså vi mener jo at det er helt essensielt, og vi mener at vi også ofte gjør en ålreit jobb i å måtte bidra til at PhD-er i næringslivet kommer inn i relevante større forskningsprogrammer. Så jeg vet ikke hva Vegvesenet syns om sine. Jeg tror det 30 PhD-er knyttet til fergefri E39, men vi tenker kanskje at vi sammen med Byggforsk og det som før het Marintech kunne ha lavet et bra opplegg for dem, som gruppe, ikke bare som enkeltforskere som får enkeltproblemstillinger. Og så er det noe som heter institutt. Men her må du, dette kan ikke jeg noe om. Altså, er det slik at det er alt for mye sånn enkelt nærings-PhD-er der ute? Er det det du sier? Altså, vi ser noen ganger at mine, så de som leder forskningsinstituttene våre, kommer av og til med hjertesukk om at de tror at hvis vi fikk et bedre samspill rundt universitets-PhD-ene som jobber i næringslivet, eller nærings-PhD-ene, så ville vi oppnådd mer for AS Norge. Om det liksom bare er vi som gråter for vår syke mor, det vet jeg ikke. Vi får jo også institutt-PhD-er, og vi prøver å utdanne dem så likt vanlige PhD-er som mulig. For vi tenker at universitetene er kjempeflinke til å utdanne PhD-er, og det samspillet er egentlig ganske godt når det er godt. Ja, kom igjen, Olsen. Jeg også helt enig i at utdanningsinstitusjonene er de som skal ha ansvar for å drive utdanning.
og men i nært samspill med næringsliv, og så skal vi heller da ikke ha ansvar for å drive norsk industri og næringsliv. Men samhandlingen er kjempeviktig. La meg bare ta et lite eksempel. For et par dager siden, eller altså torsdag forrige uke, så åpnet vi i Bergen noe som heter Media City i Bergen. Det er en svær samlokalisering av 4 mediehus, 70 teknologiselskaper, og universitetet flytter inn med sine studenter og forsker innenfor medieteknologiutvikling. Vi tror at vi kan være med på å bidra til å kanskje pushe også en del av det litt satte mediemiljøet ved å flyttes unge, krevende studenter inn. De får delta i utviklingsprosjektet sammen med disse teknologiselskapene. Vi har medieutdanningene våre der i redaksjonene til disse mediehusene. Det er en kunnskapsklynge som vi tror på som arbeidsform for å få et gjensidig godt samspill mellom arbeidsliv og utdanningsinstitusjoner. Og vi jobber med flere slike. Det viser jo at vi mener at universitetene må komme ut av siloene sine, og vi har, fordi vi har rett og slett en samfunnsrolle, den kan vi ikke fylle alene. Bare få dette helt klart for meg. Det forskjell på kunnskapsklynge, kunnskapsdeling og PhD, altså og PhD-utdannelsen? Kunnskapsklynge er per definisjon et samarbeid, gjerne en samlokalisering av all type kunnskapskompetanse, kunnskaps- og kompetanseintensivt, næringsliv, offentlig sektor og utdanningsinstitusjoner, forskningsmiljøer. Man møtes og skape noe nytt rundt felles problemstillinger. I det så kan det være noen nærings-PhD-er, det vil jo være doktorgradsstudenter der, de kan da gå mellom næringslivet og utdanningsinstitusjon. Hvis det er samlokalisert, så trenger det ikke gå så langt, så da får du et større miljø. Og dette er jo en større konstellasjon hvor grunnleggende forskning, utdanning, innovasjon og kanskje også produktutvikling i det næringslivet det måtte være snakk om, eller offentlig sektor, vil kunne skje under samme tak. Ja. Det spørsmål, kommentarer, så er det mulig å begynne å be om... Er det noen allerede? Ja, da skal du få mikrofonen. Så er det en her. Det kan hende at vi samler opp, vi får se noe. Ja. Jeg heter Frank Birkeland, og det er jo alltid sånn at hvis alle er enige om selve grunnprinsippene for problemstillingen, så blir jeg alltid skeptisk. Og her virker det som mesteparten av salen, tror jeg, og i hvert fall alle som står der oppe, de er enige om at hovedproblemet er at det er for mange midlertidige ansatte med usikre vilkår, og at det fører til mindre lykkelige forskere og dårligere forskere. Men hvis vi snur det helt rundt da, en hypotese om at de som ikke kan lene seg tilbake med fast stilling, at de må jobbe mye hardere, lurere og bedre i konkurransen. Det ville jo vært en helt annen diskusjon plutselig. Hvis det er en hypotese, og den finnes selvfølgelig masse, det er jo ikke jeg som har funnet på den, ikke sant? At da vil jeg få bedre forskning. Og så er det sånn som meg, som er 53 år og løsarbeider i arkitekturhistorie. Det finnes jo masse av de, så alle forskere, dette er en liten trøst da, før man skal ha det hyggelig. Alle som da synes så synd på meg, har vært midlertidig ansatt nå i 15 år, så kan jeg tenke på alle de hundrevis som er så dumme at de har studert arkitekturhistorie, som aldri har hatt fast jobb siden de jobbet i Tanum bokhandel i 1986. Takk for det. Så får vi en mikrofon litt lenger opp her. Litt lenger opp her. Dere skal, jeg samler opp litt grann. Ja, det er Olav Styrvold, hovedtilsvalg for Forskerforbundet ved Universitetet i Tromsø. Det har vært mye snakk om i dag om kampen om talentene og alle som skal erstatte innen universitetet og høyskolesektoren, og at vi taper kampen. Men det er en ting som har vært veldig lite berørt. Det er jo det store fokus det er på kvalitet i undervisning og meriterte undervisning og så videre. Og det virker jo nesten som vi er på vei bort fra delte stillinger. Så spørsmålet til slutt vil jo fortrinnsvis gå til rektorene. Vi har en karrierevei i dag som går stipendiat. De fleste har ikke undervisning. Postdoc, de fleste har ikke undervisning. 2-3 forskerperioder, du blir 40 år, har ikke undervist. Du blir ledig fast vitenskapelig delt stilling. Og nei da, ikke har du pedagogisk mappe, ikke har du vært igjennom program for pedagogisk basiskompetanse, som det så fint heter. Og du får da ikke fast jobb, selv om det ligger til rette for at du skulle kunne få det. Og da jeg hadde jo da et
meget klokt medlem hos oss med ambisjoner, en kvinne som var inne i en postdoc-periode og søkte på Universitetet i Tromsø på program for pedagogisk basiskompetanse. Og svaret da at vi, nei. For hun skjønner jo da at fremtiden ligger i kombinerte stillinger. Og så ber hun begrunnelse, så skriver hun at postdocs får hun i svaret blant annet, postdocs blir ikke, kan ikke regne med å få plass, altså også sånn. Og da er det liksom, tenker rektorene på universitetet i Oslo og Bergen på samme måte, at hvis unge fremadstormende, bevisste rekrutter, tenker på å få seg en pedagogisk basiskompetanse for å være best mulig rustet, vil svaret være nei for ungdommen hos dem også? Eller bør vi tenke kanskje mer på å gi de som allerede tidlig har lagt ønsket løp mot akademia også kvalifisere seg som undervisere? Større. Jeg kan jo starte. Jeg tenker at kombinerte stillinger er mer standard enn unntaket hos oss. Veldig mange av stipendiatene våre, veldig mange av postdokene har pliktarbeid, som i stor grad er undervisning, og det kan være andre ting også. Men dette varierer mellom ulike fag og så videre. Vi har også opplegg hvor våre studenter som skal undervise får opplæring før de foreleser. Men dette varierer, så dette, jeg kan ikke svare for alle ulike fagområder og så videre. Jeg tror det er ekstremt viktig å tenke videre at vi har kombinerte stillinger i veldig stor grad. Tenker du også det, Dag Grønne Olsen? Fra, ja. Ja, det er jeg helt enig i. Hovedmodellen hos oss, den er at du skal ha kombinerte stillinger. Og så må jeg jo si at vi har nå en litt sånn merkelig situasjon i vår sektor. Vi har på en måte tre parallelle stillingsløp. Vi har forskerløpet, og så har vi da førsteamanuensis professorløpet, og så har vi lektor- og dosentløpet. Og jeg må jo bare si at jeg veldig glad for at Akademiet for yngre forskere snakker om helt andre typer karrieremodeller som må utvikles. Fordi jeg tror Mari Sundli Tveit tidligere i dag i spørsmål til statsråden var inne på det problemet at vi nå forsøker å holde forskere unna undervisning, fordi at ellers så blir de altså for et helt annet grunnlag for fast og uoppsigelige forhold som vi da ikke greier å komme oss unna hvis vi står der uten penger og så videre. Og så videre. Så, og nå er det jo slik at regjeringen, eller kunnskapsdepartementet, har satt ned et utvalg, underdatautvalget, som skal se på dette. Jeg håper at de tør å være så brave og så fremsynte som Akademiet for yngre forskere. Hvis de ikke har ideene selv, så kan de henvende seg der. Og der er du helt sikker på at det er opp til myndighetene, for der har ikke det enkelte universitet muligheter til å gjøre noe selv. Vi har regler som vi skal forholde oss til, og det er veldig tydelig at man ikke skal ha overgang fra den ene karriereløpet til det andre til det tredje. Der skal det være vanntette skott. Jeg er litt usikker, jeg skjønner hvorfor, men jeg er usikker på om dette bør være sånn i fremtiden, for det bygger noen barriere, noen hindre, og definitivt reduserer fleksibiliteten og mulighetene for yngre forskere. Ja. Ingvild Firman Fjeldså, har du noe undervisning? Du er ganske ny stipendiat også. Så... Ja, men jeg har ingen undervisning. Nei, og de eldre stipendiatene har heller ikke det å postere. Hæ? De eldre stipendiatene har heller ikke det. Jo, det er noen som har undervisning. Ja, akkurat, ja. Ja. Men det, du er jo helt sikkert ikke enig i at dere jobber bedre hvis dere har utrygghet, sånn som... Jeg regner med egentlig det. Jeg vil ikke si at det er et så godt grep å ta utgangspunkt i for å skape trygge arbeidshverdag. Men samtidig kan du si noe, en problemstilling som kom opp her tidlig på dagen som jeg var veldig usikker på, det er det store innslaget av utenlandske forskere nå. Når Forskerforbundet noen tar opp lønnskamp, så får de høre at lønningene i Norge er jo gode, fordi de er dårlige der ute. Ikke sant? Kan du si noe om i hvilken grad faktisk sånne som deg da, føler seg pustet i nakken av de som kommer fra utlandet og faktisk er villige til å jobbe med mer utrygghet og kanskje til og med mindre lønn enn det dere er? Reflekterer dere over sånt? Altså, det er jo ikke sånn at man byr seg ned på lønn når man blir tilbudt en jobb som PhD. Men du blir jo tilbudt den jobben, og så er det den lønnen som er satt som du får. Det er noe av kriteriene. Jeg kjenner meg sjelden pustet i nakken. Det er ikke en problemstilling som jeg opplever i min arbeidshverdag.
Og dere snakker heller ikke om at dere faktisk driver og utdanner dere for et løp hvor det kan komme inn folk fra utlandet med en gang dere skal neste steg, og så vil de utkonkurrere dere fordi det også går på sånne ting som trygghet og lønn. Ja, nei, det er ikke helt sånn diskusjonen er for vår del da. Men der kommer jo mange, der er jo omtrent 40% som tar doktorgrad ved NTNU, som kommer fra utlandet. Og det er jo flott for forskningsmiljøene også, da får vi jo løftet opp, vi får kanskje de beste kandidatene. Jeg anser ikke det som et problem, og jeg føler ikke at det er noe mer konkurranse enn andre. Noen skal ha de jobbene uansett. Jeg prøvde å dra opp noe sånn trusselbilde her, men det funket ikke noe veldig. Men jeg vil veldig gjerne snakke om internasjonaliseringen litt på Alexandra Bekkjør. Ja. Jeg fikk bare lyst til å si at vi har jo fast ansettelse som vår klare hovedregel, og vi ser på det som positivt at vi rekrutterer internasjonale forskere. Og så hadde vi en diskusjon da reglene om midlertidig ansettelse kom, om var det situasjonen hvor vi burde benytte oss aktivt av det. Og da tok vi nok opp temaet at det kommer mange mennesker til Norge, i hvert fall kom det for et års tid siden, mange som egentlig har en akademisk utdanning, men vi er virkelig ikke sikre på deres kvalitet, ikke sant? Folk fra Syria og sånne steder. Da synes jeg vi aktivt skal bruke midlertidig ansettelse for å se om vi på den måten kan skape en vei inn i det norske samfunnet for folk som har det helt forferdelig, og som kanskje har den typen kompetanse vi er opptatt av. Så jeg skriver ikke under på at midlertidig ansettelse er liksom styggen selv, sånn som du av og til leser i noen aviser. Nei, men du er jo på et institutt hvor du ikke har det store problemet. Nei, altså jeg ser at dette er et stort problem for denne yrkesgruppen, ja, men det kan ikke være sånn at, liksom, at man ikke ser at midlertidig ansettelse, eller jeg mener at midlertidig ansettelse har sin misjon i en del sammenhenger, ja. Men ikke generelt. Men det jeg lurte litt på, det var om det store tilfanget av utlendinger faktisk gjør at man ikke får det lønnsløftet som mange her mener er nødvendig for å få gjøre forskeryrket mer attraktivt. Nå spurte jeg direkte i stedet. Ja. Det er ingen som ser jeg har ikke vært borti den problemstillingen, men det er klart, vi har jo hatt allmenngjøring av tariffavtaler i Norge og jobbet veldig for at ikke du skal ha en undergraving av det norske lønnsnivået, men vi har jo hatt kjempehøye lønninger som har vært problemer for bedriftenes konkurransekraft. Det har jo med valuta og lønnsnivå å gjøre, og en ansvarlig lønnspolitikk i Norge har vel vært fornuftig, og det slår vel inn i denne sektoren også. Jo, men ok, da får jeg spørre rektorene da, altså, mange mener at tilbud og etterspørsel gjelder også på øker man lønna, så får man de beste talentene til universitetet. Ikke sant? Og så ble Sveinung Skule spurt om det tidligere på dagen, og så sa, det var du som fikk meg til å stille disse dumme spørsmålene, ikke sant? Fordi det var, da sa han på en måte at da er det jo, altså det som er en relativt, det som er dagens lønn i Norge kan være en god lønn for de der ute, og da er det jo ikke noe vits i for dere å gi noe høyere lønn. Ikke sant? Kom igjen, Dag Grunnors. Vi har eksempler på hvor folk har takket nei til lønnstilbud hos oss. Det er ikke noe tvil om. Blant folk som kan fortsatt med dårlig økonomi i Europa, kan skatte og valgte i tilbud. Det som vi må bli mye flinkere på, fordi vi ligger lavere enn topplønn ved de fremste amerikanske, men så en del av de europeiske universitetene, det må jo være å synliggjøre alle de godene man har i det norske samfunnet. Det er altså barnehage, det er helse og så videre som vi nok ikke er tilstrekkelig gode nok på å kommunisere. Så totalpakken tror jeg egentlig ikke skulle være så aller verst. Men på lønn for topp akademikere, det matcher vi ikke. Men det som jeg tror er også interessant i en sånn internasjonaliseringssetting å huske på, det er at norske PhD-studenter, når de går ut og får sin doktorgrad, jevnt over er eldre enn de som kommer fra kontinentet, USA og så videre. Det betyr at en del som de skal konkurrere med når de søker faste stillinger hos oss, de har vært gjennom 1 og 2 postdoktorperioder, så de har altså de ligger noen hestehoder foran karrieremessig sett. Det gjør at det er faktisk vanskelig for en del av norske doktorgradskandidater eller som har avsluttet å være konkurransedyktige. Vi ser også at vi får litt pepper fra ERC, fordi at en del av våre, altså European Research Council grants, en del av de sånn fremragende forskningspengene fra EU, der ser vi jo at våre kandidater blir bedømt som å være mer avhengige av sin veileder enn i utlandet, sånn at de kommer ikke så høyt opp. Jeg tror vi må ta noen grep. Forskerlinjene kommer til å være eksepsjonelt viktig i så måte.
Støren, du skulle også inn her. Det er viktig for oss å være klare på at når vi og ønsker å være et europeisk ledende universitet, så det altså en global konkurranse om talentene. Det betyr at vi må sørge for at våre talenter gode nok til å lykkes i den tøffe konkurransen. Det betyr også at vi ikke bare skal se på at de skal lykkes hos oss selv, men de skal jo lykkes ved andre institusjoner i Europa og andre steder. Så gode må de være. Så i stedet for å være redd for konkurranse, så må vi ha fokus på å gjøre det gode nok. Og da vi tilbake til dette, pick a few and let them know, følg dem opp, sørge for at de vi satser på faktisk konkurransedyktige, det tror jeg ekstremt viktig. Ja. Da skal vi ut i salen igjen. Ja. Skogvang, Høyskolen i Innlandet. Jeg kunne tenke meg å utfordre panelet på noe som Kurt Rice så vidt berørte her i stad. Altså, man har jo en svært stor utnyttet ressurs når det så skjev kjønnsbalanse i toppstillinger, i forskningsledelsen og blant maktpersoner, også i vårt eget forskerforbund. Hvordan kunne dere tenke dere å ivareta det som har med likestilling og mangfold for da å forbedre rekrutteringen og for å ta bedre vare på talentene? Da blir det jo fort til rektorene. Eller ja, det sikkert dårlig spill i Telenor også, det ikke det? Skal vi bare ta med Telenor på veien da, så kan du, ja. Jeg vil gjerne svare på det. Det jeg kan si at det sjef til Telenor. Det ser dere hvis dere ser på organisasjonskartene våre. Men det enorm bevissthet rundt problemet. Det det. Og vi blir målt på det. Et av bonus-KPI-ene i 2017 det hvor stor andel kvinnelige ledere du har på forskjellige nivåer i systemet. Så det blir fulgt opp med hare mål. Hvordan det med forskerne deres da? I forskningsavdelingen så to av mine forskningssjefer kvinner. Og så det fire andre som ikke kvinner. Ok. Jeg var i feil med å avslutte da du sa to, ja, men det var glad du fikk sagt alt. Ja. Kom igjen. Jeg får starte med å skryte at jeg har et veldig fint rektorat med to fantastisk sterke kvinner i rektoratet, så bare så det sagt først. Så har jeg valgt å lede kun en kommitté utenfor det jeg må lede ved Universitetet i Oslo, det koordineringsutvalget for likestilling. Og det fordi at jeg tenker, skal du gjøre noe på det området, så må du være der det skjer, og så må du koble det som skjer i koordineringsutvalget med vårt viktigste møte, nemlig dekanmøte. Så har vi en god del tiltak vi jobber med. Det noen steder hvor det har vært betydelig fremgang, men vi jo langt nær der vi skal på likestilling ved Universitetet i Oslo heller. Og det neste som kommer jo selvsagt også at vi må tenke tilsvarende på mangfold. Og da jo etnisitet en ting selvsagt, men sosial klasse også. Når vi ser hva som skjer i verden for øvrig, så det et ekstremt viktig perspektiv å ha videre fremover. Ja, Dagrun Olsen. Ja, der Svein har to, så har jeg tre kvinner i rektoratet. Men nå det for så vidt sikkert andre deler av universitetsledelsen hvor det ikke ser så tilforlatelig ut. Vi har laget, vi startet for noen år siden og laget en handlingsplan for mangfold. Og vi tenkte at da skal vi ha kjønnslikestilling, men vi skal også ta inn resten av mangfoldsbegrepet. Vi veldig opptatt av at mangfold ikke et problem, en utfordring, men det en asset, en verdi for oss som vi trenger for å utvikle oss som et internasjonalt universitet, og med blikk på å utdanne globale borgere. Nå viser det seg at handlingsplanen skal være kort og fortettet og slik ting, og veldig handlingsorientert, og da fant vi ut at vi har rett og slett for få tiltak som handlet om ren kjønnslikestilling, så det har vi arbeidet ytterligere med. Men som vi hørte tidligere i dag fra NTNU, det viktig å målrette de forskjellige tiltakene til de forskjellige gruppene, for vi ser at for eksempel på medisin så professorfordelingen mellom kjønnene, den ikke spesielt avskrekkende. Så ser vi særlig på en del av de harde realfagene, der det jo helt informatikk, tror jeg det instituttet hos oss, som har den aller verste kjønnsfordelingen. Så vi må gå inn med helt spesifikke tiltak. Noe av det som fungerer generisk å ikke lyse ut professorater, men førsteamanuensisstillinger. Da får vi flere kvinner enn mannlige søkere. Lyser vi ut professorater, så får vi flere menn som har tro på at de fyller kvalifikasjoner kommer til å få denne jobben enn kvinner. Så det noen sånne generiske tiltak som vi vet vi lykkes på, men det klart det langsiktige tiltaket. Det tar tid. Og når dere vet hva som lykkes, blir det da det de tiltakene som blir gjennomført nedover i systemet? Altså, ja. Ja. Ja, men da tror jeg han på det, jeg. Ja. Jeg bare får komme til noen av de beste tiltakene som er gjennomført, jo gjennomført av ildsjele på ulike institutter som faktisk har gode ideer og som klarer å følge opp. Ja. Sintef skal vel ikke slippe helt unna dere heller? Nei. Nei.
Så da jeg startet så var det 4 av 14 ledere som var kvinner, og så nå det bare 11 ledere igjen, og det fortsatt 4. Så vi jobber på den siden. Det var genialt. Og disse rektoratene, de trenger jo bare å kutte seg med en mann hver, så det gjort. Ja. Ja. Men det helt riktig som Dag Rune sier, at det med utlysning og utpeking er noe som har, liksom, har ulike sider ved seg. Og det jeg ble veldig overrasket over da jeg kom til Sintef, som en stor kunnskapsorganisasjon, var at man ikke hadde benyttet den systematikken som jeg var vant til fra Hydro og Statoil, liksom, hvor man på en måte årlig ser over bemanningen sin, lager planer, rekrutterer liksom, suksesjon og sånn. Det var veldig sånn, veldig bottom-up med medarbeiderundersøkelse, og så var det litt sånn jenking på siden, mens det å skape et eierskap i ledergruppa om alle de som på neste nivå, hvem erstatningskandidater og sånn, det noe av det vi tar initiativ til nå, og da får du en du kan jo ikke bare begynne i det du skal rekruttere, du må jobbe med å si hvem kandidater til de stillingene om 3 år, og hvordan får vi til dette, og da kan du ikke lyse ut alle stillinger hvis du virkelig skal lykkes. Ingvild Firman Fjellsov, sånn fra bånd, vi ser jo det at kvinner omtrent like lystne på å fortsette ganske tidlig, og så blir det en kjønnsforskjell. Ja. Flere kvinner tenker at dette gidder ikke. Ja. Hva skal til for å snu det? Vet du, da tror jeg det handler mye om de arbeidsvilkårene som man har. Og noe av det som vi i Dion jobber med om dagen, det er jo faktisk å få inn noen sånne type tiltak da, som gjør det lettere å komme tilbake til arbeid i en stipendiatperiode. For eksempel etter et lengre permisjon, gjerne knyttet til fødsel eller sykdom, som gjør at man kan komme inn igjen i arbeidet, søke om en måneds ekstra stipend, komme inn i arbeidet, og komme ut igjen på andre siden med like gode kvalifikasjoner som kollegaene. Og for eksempel HF, det fakultetet jeg ansett på, de har det nå, hatt det siden 2007. Så det jo en oppfordring til både andre universitet og andre fakultet til å følge etter, for vi ser jo at det fungerer. De som har fått et sånn type stipend, de har en gjennomføringstid som lavere enn resten av stipendiatene. Så det var jo et konkret tiltak som det går an. Fordi jeg lurte litt på dette, det er jo et veldig trøkk nå på at man skal ha yngre doktorgradsfolk, ta PhD tidligere. Jeg begynte å lure på om det kunne ramme kvinner spesielt, ja. Men altså rett og slett fordi de kanskje da skal inn i en svangerskapsperiode minst. Hvis du klarer å legge til rette, så tror jeg det veldig mange som ønsker å ta en PhD. Problemet jo at man tror at det ikke en mulighet, fordi man har lyst til å gjøre mange ting her i livet. Og kanskje kan vi lære litt av våre mannlige kolleger som har en selvtillit med... Ja, som fint å... Ja, du skal ikke heller gjøre noe med. Kunne jo få mennene til å ha litt mindre selvtillit, kanskje. Kanskje man har kommet lenger da. Ja, kanskje det jevnlig tar litt lengre permisjon. Ja, eller ta lengre permisjon, ja, for eksempel. Ja. Jevn fordeling for meg ble helt avgjørende for karrieren, at jeg hadde 6 måneder, og mannen min hadde 6 måneder. Sånn var det. Det tror jeg et ganske viktig ledelsessignal å si at Det kan de jo gjøre helt. De trenger ikke noe lov politikere for å bestemme det. Disse rektorene kan jo bare si at sånn skal vi ha det på universitetet. Jeg tror vi skal pålegge. Nei. Jeg tror det er å gå litt overtopp, kanskje. Ok, hvis du ber om replikk, for det kan jo hende at du kan stille bedre spørsmål enn meg på dette temaet. Å si at det med kjønnsbalanse handler jo ikke bare om kvinner. Du inne på noe vesentlig nå til slutt. Kanskje noen flere professorer skulle ta ut lengre pappa-permisjon, eller mannlige førsteamanuenser. Så kjønnsbalanse jo også å legge til rette så at det greit å komme tilbake, enten du kvinne eller mann, enten det gjelder sykdom eller svangerskap eller andre ting. Så kjønn og kjønnsbalanse og skape likestilling jo å gi en større ressurs til akademia. Og vi har en megastor utnyttet ressurs blant kvinner som ikke slipper til.
Vet du hva? Det tror jeg egentlig passer greit at siste ordet kom fra salen, fordi nå ser jeg ikke noe flere der. Stor applaus, tusen takk til dere.